det? En annen Romeo-klone. Ok, blir du med på kaféen? Beklager! Hæ? Kan ikke i dag! Må stikke! Du og meg, jeg og deg. Alt er helt perfekt. Hæ? Når du er hos meg. For jeg vil at du elsker meg. Chris, er du en Romeo-klone? Hallo, Pudderidu! Betyr det at du har Romeos nye bursdagsplate? Så klart! Har hørt den en million ganger allerede. Har du liveplatene? Yep. Samleutgaven med den syngende Romeo-duka? Da. Den supersjeldne Romeo Jones-frokostblandingen fra 1966. Smaker som støv, men ja! Så du er en ekte Romeo-klone? Men er du ikke flau over å like ham så godt? Winston og Switch gjorde narr av stemmen hans i går. Og hatten. Ja, det bryr meg ikke. Jeg digger det jeg digger. Hvem bryr seg om hva andre syns? Tror du har rett? Kom! Jeg og deg. Alt er helt perfekt når du er hos meg. Hva er det som skjer med Karma? For jeg vil at du elsker meg.